Maar die vuur hebben dit vertaald. De neste hette Stian, o de neste aan Marie, o de tweede hette Brian. En de vierde had ik een jong naam, maar de vierde had ik een naam. Wel, de begint met een Stian, ze maakte wel die karotte. Provocerte allemaal. Til slut så skjedde det som måtte skje. Denne gangen var det han som tog telling. Han forlot oss som en mann, til tross for at han var han. Dette historien om fire uforskyldte selvmord. Du må bare le av endene. Du skal vite at endene ler av deg. Endene ler av deg. Anne-Marie, hun var i vinneren som fikk viljen sin hver gang hun ville han. Jeg kjems av å fortelle at i forrige år så vil hun holde pusten sin i 10 minutter. Og da var det slutt. Snikker og Brian, nei, men han var forresten murer. Men han dreiv en del med snikring på siden. Og til jul fikk han en spikerpistol. Men allerede første gangen han skulle bruke den, fikk han hoved mellom veggen og spikeren. Dette historien av deg. Endene ler av deg. Fjerde mann var uten navn, var den yngste av de fire. Men de kalte han Nysgjerrigan. Og i begravelsen til Stian, Anne-Marie og Brian, gikk han ubemerket opp i kista til de tre. Så ingen vet at opp i kista ligger fire mann. På steinen står det bare tre navn. Oh, dette historien om fire uforskyldte selvmord. Du må bare le av endene. Du skal vite at endene ler av deg. Endene ler av deg. Du skal vite at endene ler av deg. Endene ler av deg. Du skal vite at endene ler av deg. Endene ler av deg.